Hei, nå skal vi ta og jeg skal ta, vi skal nå gå igjennom hvordan vi egentlig bruker vektorer for å finne krefter. Og det vi gjør aller enklest, det er å konstruere vektorene på et millimeter papir. Det jeg skal vise nå i denne videoen, er hvordan man egentlig kan konstruere vinklene. Vi kan finne da 90 grader, 60 grader, 30 grader, og så kan vi halvere vinklene alt etter sånn. Så det her er veldig grunnleggende da, hvis dere for eksempel ikke har en transportør eller en vinkelmåler. Som dere ser her, så er jo det her et eksempel fra den her læreboka her, Mekanikk for ingeniører, statikk og fasislære, av han Øystein Volden. Så av og til så må vi liksom lære litt hvordan skal man ta og konstruere for eksempel en 45 grader, hvis man ikke har noe, 90 grader, 30 grader, og så videre. Så jeg skal gi dere et lite lynkurs i det helt grunnleggende. Hvis vi for eksempel skal lage en 90 graders normal, så kan vi da bruke passeren. Nå setter vi et punkt her, eller en strek der, og en strek der, som dere ser. Og så lager man da et strek på hver side, sånn. Og så setter man da passerspissen i andre enden, og så får man da et krysningspunkt i hvert av de her. Sånn at da ser dere at dere får et krysningspunkt der, og et krysningspunkt der ved å bruke passeren. Da setter vi egentlig linjalen i spissen her, og så kan vi da trekke en såkalt normal. Og har vi gjort det her korrekt, så er den akkurat 90 grader. Skal vi ha en 60 graders vinkel, så kan vi gjøre det på samme måte. Vi setter et punkt her. Sånn. Så setter vi egentlig en, fra det punktet her, så setter vi da en kryss her. Og så setter vi da passerspissen her, sånn at vi får et kryss, og den, hvis vi nå da fører linjalen fra origo og akkurat i krysset her, skal vi se, man bare sånn, så er den 60 grader. Skal vi ha en 45 grader, så kan vi da halvere denne vinkelen her, 90 grader. Og det gjør vi ved at vi setter passerspissen her for eksempel, og så slår vi en bue, sånn. Og så setter vi en avkrysning der, og en avkrysning her. Og så setter vi bare da linjalen, sånn her.
Og da har vi 45 grader her. Den her kan vi halvere hele tiden. For eksempel hvis vi halverer den her, så får vi jo da 22,5 grad. Kan vi halvere den? Og den. Da er den 22,5. Og vi kan da fortsette å halvere den her hvis vi vil. Du får da 11,25 grader. 11,25 grader. Og sånn kan vi halvere mer og mer. 60 grader kan vi også halvere. Sånn at vi får da 30 grader her. Halverer vi 15 grader. Skal vi se. Ja, vi kan bruke den her. Der. Sånn. Og sånn. Så får vi 15 grader. Og så kan vi, sånn kan vi drive og halvere til over 7,5 og så mer og mer. For å se om vi har det rette her, så kan vi egentlig bruke en transportør, som det kalles for en vinkelmåler, så må vi sette krysset i helt i origo, og så må vi ha endene her, akkurat her. Og da kan vi lese av 90 grader her, der er 45, der er, hva det blir det, 45, 22,5, ja, der er 22,5, og der er da 11,25, det er litt vanskelig å lese av. Og likeledes her kan du sette da 60 grader, den traff vi jo godt med, 30 grader traff vi også veldig godt med, og her er jo da 30 grader da. Ja, nei, 15 grader, unnskyld, ja. 15 grader. Så vi ser det at hvis vi er veldig nøye med konstruksjon, så får vi det veldig nøyaktig. Da håper jeg at dere har fått en liten innføring i helt enkel konstruksjon, sånn som man kanskje lærte på barneskolen, i hvert fall lærte noe av det i min tid da. Lykke til videre!